Det er... vi må snakke om søsteren din. Mm. For det skriver du mye om. Mm. Og det er en stor del av ditt liv. Og noe som har preget ikke bare deg, men hele familien. Nini Stoltenberg er din, eller var, din lillesøster. Hun døde i 2014. Mm. Og hun var rusmisbruker. Dette har jo dere vært veldig åpne om som familie, men når forsto dere, når fikk dere vite at hun var heroinist? Det er jo en ganske tøff beskjed å få. Vi fikk vite høsten 93 at hun hadde brukt heroin. Det er vel kanskje et stykke derfor til å si at du er avhengig av heroin, men hun hadde brukt det, og det var mye mer alvorlig enn det jeg trodde. Fordi jeg trodde at hun røkte litt hasj og den type ting, men jeg forsto ikke alvoret. Fortalte hun det selv, eller hvordan fikk de vite det? Nei, vi fikk vite det gjennom politiet faktisk, som varslet mine foreldre. For de hadde oppdaget det, eller sett det i miljøet. Og det er jo den daværende politimesteren i Oslo som ringer moren min, Karin, og sier at dette er helt sikkert i strid med boka, at jeg ringer deg for å fortelle deg at datteren din har brukt heroin. Men han gjorde det, og det var vi i og for seg glad for. Og det gjorde også at familien, Karin og Thorvald, kunne måtte ta taken inn i, ta kontakt med henne og prøve å hjelpe henne. Det viste seg at det var veldig vanskelig. Det gikk veldig mye opp og ned. Det var perioder hvor Nini hadde det bra, hvor det gikk fint, og vi var håpefulle. Men ikke sant, alt i alt så slet hun med rus hele livet, i alle årene etter at hun hadde begynt på det. Du reflekterer en del om det at hun var jo lillesøsteren deres, altså det, du og din søster Camilla, dere var jo eldre enn henne, men hun fikk være med veldig mye på fester som jo var, ja, hvor det var folk som brukte hasj, og det var ting som skjedde på den tiden hvor dere var. Mm. Og den friheten hun hadde, hvordan ser den ut nå for deg når du ser tilbake på det? Så jeg opplever at jeg har hatt en fantastisk oppvekst med foreldre som har vist oss veldig mye tillit, og der vi har levd i og for seg ganske fritt, og foreldre som reiste mye og jobbet mye. Og det har fungert for meg, det har fungert for storesøsteren min Camilla. Hun er lege, hun er direktør i Folkehelseinstituttet, men på en eller annen måte så fungerte ikke det for Nini. Og hvorfor Camilla og jeg har levd i livet vi har levd, og Nini som har vokst opp i den samme familien ble narkoman, det vil jeg aldri fullt ut forstå. Det kan ha noe med den friheten å gjøre. Jeg tror ikke mine foreldre kan og tovalt skjønte egentlig hvor mye alkohol, hasj og rus som var i de miljøene vi ferdes da vi var ganske unge, og som Nini noen ganger var med og var veldig ung. Jeg var alltid veldig glad i Nini. Vi vokste opp på samme rom, vi hadde delt køyeseng, og for meg var det veldig smertefullt å se hvordan hun med så mye talenter, så mye egenskaper, som ikke fikk brukt dem, men tvert imot ødela veldig mye av livet sitt med narkotika. Mm. Hun døde i 2014, altså. Mm. Det var ikke du som fant henne? Nei, det var Camilla, søsteren min, og Thorvald kom. Ja, så kom jeg, og så gikk vi inn i den leiligheten. Og det var en veldig sterk opplevelse å se Nini ved kjøkkenet der. Og da var hun død over liksom kjøkkenbenken. Og Thorvald, hun satt ved kjøkkenbenken? Ja, hun satt ved kjøkkenbenken, eller ved vasken der. Og Thorvald kysset henne og sa noe om hvor meningsløst det var at hun døde. Og hun bare var knapt 50, og det å være far og se datteren dø. Men det var fint å ta farvel med henne på den måten, og se henne, selv om en del av de politiet og legene som var der sa at vi kanskje ikke burde gå inn, for han hadde vært der noen dager. Men det er jeg glad for at vi fikk tatt farvel på den måten. Hadde du sett henne før? Altså, var det... Vi hadde prøvd alle å ha kontakt med henne, og det varierte veldig. Hun hadde vært på en sånn behandlingssted den våren, og det hadde vært veldig bra. Altså, hun hadde brukket lårhalsen, men det hadde fungert veldig bra også for Nini. Og da var hun den gamle Nini, jeg var ute ved Hønefoss,
Og jeg besøkte henne, var kjempegodt humør, smilte, underholdt alle. Og jeg tenkte at nå ville det gå bra med Nini. Så kom hun hjem, og så gikk det veldig dårlig. Og så husker jeg at jeg prøvde å gå med mat til henne, for hun ikke fikk nok mat. Og da så jeg sånne små smoothies og den type ting. Og så banket jeg på døren, og så lukte hun ikke opp. Eller jeg hørte ingenting. Og så lukte opp den lille brevluken, og trodde jeg hørte noen. Og så ropte jeg Nini. Jeg setter mat foran døra her, så satt jeg mat foran døra der, og så gikk jeg. Og den lille lyden jeg hørte av Nini innenfor der, er siste gang jeg nok hørte noe livstegn fra Nini, for noen dager etterpå så var hun død. Er det... Du skriver jo om at hun fikk fred. Men du skriver jo også om hvordan det å ha en rusmisbruker i familien preger en hel familie, så på en eller annen måte så fikk jo hele familien fred. Ja, altså, selv om det høres veldig brutalt ut å si det. Fordi jeg jobbet med det kapitlet, så ble det en periode nesten for rosenrødt. Det ble alt det fine om Nini, alt det fantastiske hun stod for, alt det hun gjorde i ruspolitikken. Hun satt narkotikapolitikk på dagsorden og forandret norsk narkotikapolitikk. Så jeg leste kapitlet, så ble det nesten vakkert og nesten rosenrødt. Og da skjønte jeg at her måtte jeg også fortelle litt om alle de brutale sidene ved å ha en rusmisbruker i familien. Hun ødela sitt liv. Hun hadde mye smerte. Men hun påførte også alle rundt seg smerte. Og det tror jeg alle familier som har rusmisbrukere har opplevd, at vi blir slitne. Det plager oss. Det er mye løgn. Det er mye bedrag. Og det er veldig mye sånne familieselskaper, julaftener, som preges av at Nini ikke kommer, eller kommer, og når hun til slutt kommer, så dominerer hun alt på en veldig negativ måte. Så jeg er også opptatt av å fortelle om de veldig vonde sidene, som ikke på noen måte er gode. Og det brutale er at jeg tenkte at når hun døde, så tenkte jeg at hun til slutt fikk fred etter et liv som var i hvert fall smertefullt i mange år. Og vi har fått fred, og så har jeg også bare opplevd at jeg bare husker de gode minnene. Jeg har bare veldig vakre og fine minner om Nini, og det har jeg egentlig tenkt å ta vare på, og glemme og fortrenge alt det vonde. Jens, det er mye vi ikke har kommet inn om her, for det er mye å snakke om, for du har levd et innholdsrikt og spennende liv. Men en ting, i det politiske regnskapet ditt, så du har litt, noen ting skryter du litt av, og det skjønner jeg jo, det er lov, det gjør alle politikere. Ja. Men det er en ting du ikke klarte å få til som statsminister. Nei. Og det var å løse det elendige forholdet mellom Norge og Kina, etter at Norge ga fredsprisen til en kinesisk dissident som ikke Kina satte pris på. Nei. Og dette gjorde du noen forsøk på å løse. Altså, jeg gjorde mange forsøk på å løse det, men de var ikke spesielt vellykkede. Det var for eksempel slik at vi var på alle internasjonale møter, så gikk jeg alltid rett bort til den kinesiske lederen og prøvde å få kontakt med han. Og jeg husker en gang så var Helle Thorning-Schmidt fra Danmark, hun snakket med han først, den kinesiske presidenten var det. Og han smilte og pratet masse med henne, og jeg liksom kom rett bak Helle Thorning-Schmidt og meldte meg etterpå. Og når jeg sa jeg var Jens Stoltenberg, statsminister i Norge, så ble jeg bare stenansikt. Og han sa at det var Norges ansvar, at vi hadde så dårlig forhold, snudde seg og gikk. Så var det i et møte i Sør-Korea om atomsikkerhet. Der var den kinesiske statsministeren, Wen Jiabao, og jeg hadde truffet han bare halvannet år før. Jeg gikk bort til han og sa at jeg var veldig takknemlig for besøket for halvannet år siden, og at jeg gjerne ville at det skulle bli bedre forhold mellom Norge og Kina. Han svarte gjennom tolk, og tolken sa at han var veldig glad for, han smilte, og jeg ble veldig fornøyd da, så jeg hadde fått dette her, og han sa at han var veldig glad for at jeg nå tok kontakt med han, og han ville gjerne bidra til et bedre forhold mellom Norge og Vietnam. Vietnam? Ja, det viser at jeg har tatt feil av presidenten i Vietnam og statsministeren i Kina, men jeg tror egentlig ingen oppdaget det, for tolken reddet meg ut av den situasjonen. Så jeg snakket om Kina, han svarte om Vietnam, og vi hadde en veldig god samtale. Og tolken var vel forvirret, men skjønte at dette måtte han hjelpe meg ut av en diplomatisk katastrofe. Din selvbiografi kommer ut i dag. Tusen takk, Jens Stoltenberg, for at du er her. Du skal få være med videre i showet.